God dag, jeg vil ønske velkommen til Gudbrandsdal Energi sin markedskommentar for juni måned. Og nå skriver vi den 21. juni, og det har jo vært en veldig varm periode som vi har bak oss nå. Nå er det jo bare kanskje 14-15 varmegrader, det er grått, men det har ikke vært sånn den siste tiden. Det har vært helt annen værtype enn vi ser akkurat i dag. Ja, det har vært det. Også, vi hadde bra med nedbør i tidlig vinter. Selve vinteren har vært veldig kald. Vi har hatt lite nedbør nå utover våren, og vi har jo sett i det maiværet som var, det var jo rene sydenværet med kjempehøye temperaturer. Ja. Og så har vi hatt en liten sånn overgangsperiode, men nå er det meldt nytt høytrykk på gang som skal etablere seg over Skandinavia. Vi kan jo si at for oss som skal ha sommerferie, så er det veldig godt med høytrykk og fine temperaturer, men det har en konsekvens igjen. Ja, det har det. Ja. Vi får flott vær, men det kjennes på strømregningen dessverre. Ja. Ja. Vi har tatt med en plansje for å vise hvordan den hydrologiske balansen har utviklet seg siden sist. Ja, vi kan se litt på den plansjen her. Da har vi energiinnholdet opp her i TWh, og vi har ukene over året ut her. Den hvite kurven, det er normalbalansen. Den røde kurven, det er kurven fra i fjor. Og vi ser av den røde at der hadde vi litt dårlig hydrologisk balanse tidlig på fjoråret, på vinteren i fjor. Så var det så normalt gjennom sommeren, og så bygde det seg opp en god hydrologisk balanse ut i fjor høst. Den grønne kurven, det er hydrologisk balanse for i år. Og vi ser at vi kom inn med en veldig god hydrologisk balanse. Og så ser vi at den har svekket seg utover hele våren og helt ut på det stadiet vi står nå, den 21. juni. Vi gikk altså inn i året med en balanse på rundt 140 TWh, mens nå er den balansen nede i så vidt over 80 TWh, så det er ganske stor og betydelig differanse da. Ja. Normalt skulle vi ligge på over 100 på denne tida. Ja, og det betyr at vi har et underskudd samlet for Norge og Sverige på 20 TWh, ja. Og det er mye, og det ser ut som den vil svekke seg fremover nå på grunn av det høytrykket som bygges opp dessverre. Men vi har også tatt med en plansje for å vise hvordan spotprisene har utviklet seg i takt med denne hydrologiske balansen. Ja. Og da kan vi se litt på den, for den gjenspeiler jo utviklingen i hydrologisk balansen, og så skal vi se litt på spotprisene for Østlandsområdet. Ja. Her ser vi spotprisene for Østlandsområdet NO1. Det har stort sett vært de samme prisene i alle de andre områdene nå, så vi ser Norge under ett. Vi har prisaksen opp her, og vi har ukene utover her. Hvis vi ser på den lyse blå kurven her, så er det prisene fra i fjor, og de var relativt stabile, lå rundt 40 øre per kilowattime ut til kunde. I år derimot, hvis du ser på den gule kurven, så har den ligget gjennom hele vinteren betydelig over fjorårets priser, og det kommer spesielt av den kalde vinteren vi har hatt. Men når vi kom ut til sommeren, og flommen kom på grunn av veldig varmt vær, så fikk vi en dipp i prisene. Og det ser vi ved den dippen ned her. Men det var veldig kortvarig, og mye vann gikk over demningene, så den fikk ikke utnyttet det vannet i produksjon, og mye fordampet opp i atmosfæren på grunn av det varme været. Så prisene steg relativt raskt etter vårflommen. I denne perioden så hadde vi heller ikke noe særlig nedbør. Det var stort sett snesmelting som gjorde denne dippen. Ja. Og ser vi det finansielle markedet fremover nå, på prisforventningen, det er den røde kurven. Og den ser vi ligger på ca. 60 øre per kilowattime ut til kunde. Og det er da vel gitt at du får en normal utvikling herifra utover på temperatur og nedbør. Ja, så det er det. Det som er litt minus nå, det er at vi får veldig bra vær, som man sier. Det bygger seg opp et kjempestort høytrykk over Skandinavia, som vil gi varmt og godt vær. Men det betyr også at den hydrologiske balansen for Skandinavia svekker seg. Ja. Men du har tatt med en plansje også for å vise litt om på marginalkosten på kull. For det er sånn at når vi får såpass dårlig balanse, så vil vi bli større grad påvirket av priserne utenfor Norges grenser, eller utenfor Skandinavia. Da. Ja. Og da vil jo marginalkosten på kull ha en ganske stor betydning. Ja, og vi har fremdeles en god del kullkraftproduksjon i Skandinavia, i Danmark, spesielt Finland og i Sverige. Ja. Og når kullet blir så dyrt, og de skal produsere, så må de få såpass mye for kilowattimen at de får en margin i forhold til det kullet koster, ja. Og lønninger og de marginale kostnadene som er der.
Og nå skal vi se hvordan prisen der har gått i det siste. Her har vi utviklingen i marginalkosten for kull. Og da har vi prisa i euro opp her. Og vi har tida utover her. Og vi ser fra februar, når det gjelder kull, så er det den oransje kurven. Den lilla kurven som ligger over, det er gass. Den oransje kurven, der ser vi det at vi har hatt en marginalkost som har gått fra godt nede på 30 øre per kilowattime, og som nå ligger oppe på 51,75 euro, står det her, og da kan vi regne med den prisen er ca. 47-48 øre per kilowattime. Pluss moms. Den, ja, så blir det pluss moms, og den prisen der, den må da kullprodusenten ha for at han skal gå i pluss på produksjonen sin. Ja. Så det er også det at kullprisene er såpass høye og steget såpass igjen. Vi har også påvirket og egentlig forverret litt situasjonen, i hvert fall med tanke på pris ut til kundene våre. Ja. Ja, og særlig når det blir lite vann i systemet, da setter kullkraftverkene prisen mye lettere. Ja. Ja. En ting som er veldig interessant som vi tar med til slutt her, det er akkurat den utvekslingen som skjer mellom Norge og utlandet. Ja. For det er jo sånn at det foregår en utveksling både til og fra Norge, som vil også vil på en måte påvirke den totale balansen da. Ja. Og den er jo veldig interessant, for nå har vi sett på utvekslinger som har skjedd fra nyttår og frem til nå, da, mens vi på en måte gradvis hadde en dårlig situasjon. Ja. Hvordan har det da vært, Jan? Har vi sært all kraften vår til utlandet? Ja, nei, vi kan ta en liten kikk på den. Ja. Det ser vi her. Som det fremgår av plansjen her, det er utveksling fra Norge mot alle land. Og vi ser fra 1. januar og nå frem til 21. juni, så er det eksportert 7,4 terawattimer med kraft. Mm. Det er importert i samme periode 4,26 terawattimer, og det betyr at i perioden så har det vært en nettoeksport fra Norge på 3,1 terawattimer. Så vi har også solgt en del kraft i utlandet, men hvor stor del av det er det egentlig vi har solgt kontra den balansen vi har i minus? Nei, vi har jo minus 20 terawattimer, og de har da solgt ut 3. Hadde de ikke gjort det, så hadde vi hatt 17 minus da. Ja. Så balansen hadde uansett vært rimelig betydelig negativ, selv om vi ikke hadde noe, hverken import eller eksport. Ja, det er helt riktig. Ja. Så det er ikke det som gjør den store utslaget? Nei, det som vi skal si, vi skal ikke unnskylde at de har eksportert i den perioden, men når du sitter og driver ditt eget kraftverk, så optimaliserer du det ut fra vannbeholdningen når du kan tenke deg, altså få best mulig pris for den. Ja. Det gjør det, så du har ikke noen kontroll med om kraften går ut eller kommer inn via landegrensene. Til slutt så har vi tatt med en plansje vi pleier å vise, som viser litt om årskostnaden for våre kunder på strømforbruket sitt. Du har tatt med den for å vise hvordan den har utviklet seg siden siste kommentaren vi hadde. Ja. Men da kan vi se på denne plansjen her. Ja. Den viser årlige strømutgifter for en kunde med et normalforbruk på 20 000 kWh. Og har man en blokkleilighet eller en mindre bolig, så bruker den kanskje ikke mer enn 10 000 kWh, da kan man halvere kostnaden. Da har vi kronene oppover den aksen her, og vi har årene utover denne. Og den til venstre, det er år 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, og den grønne helt ytterste høyre her, det er 2018. Og siden sist vi hadde en markedskommentar, så har prisforventningen økt. Og bruker man 20 000 kWh nå, så man forventer at den årlige strømregningen blir på ca. 11 000 kroner. Mm. Ja, det er jo litt mer enn vi pleier å ha selvfølgelig, og vi er jo ikke sånn at vi er veldig glad for akkurat det, men det er jo sånn at når agroprisene blir så høye som det har blitt på grunn av den dårlige balansen, så er det, ja, så er det slik det blir altså. Mm. Så får vi bare håpe at det regner litt mer enn normalt fremover. Ja, vi får håpe på regn utover høsten og at vi får en normalisering etter hvert. Ja. Nei, men da tror jeg vi ønsker kundene våre en riktig god sommer. Jo. God sommer.